kom inn fra ski, så nå er det bare å skifte på seg, begynne å gjøre juleforberedelsene. Det er jo julaften i morgen, så vi må gjøre litt juleforberedelser nå, så det er neste på planen, så å få ordnet inn kroppen her litt rønn. Sånn. Sånn! Pynte du deg for vloggen? Nei. Jo. Vloggen har skjedd meg fra min verste tida. Har den? Ja. Det trodde jeg på. Jo. Men kan ikke vise oss juletreet vårt nå? Vi har fått oss juletreet. Hei! Se på juletreet her da. Jeg vet. Det så jo skikkelig fint ut det. Det er skikkelig. Flaggstang oppe på toppen her og... Flaggstang, ja. Mye lys og gule lys da. Du må filme under treet, det er det som er viktig. Og jeg pakker den. Her er det mye snacks under. Her er det til meg, fra Johannes. Det er pakken din fra meg. Jeg vet hva det er. Hva er det da? Har du... Jeg skal si det i morgen. Nei. Jo. Har du et forslag på hva det er? Jeg får ikke ta på den. Nei, men har du... Hva har du ønsket da? Ingenting. Du ønsker en bil, du? Nei! Vi får se. Vi har ikke åpnet kalendergavene våre siden den 16 eller noe, men det har vi spart til i morgen. Ja, vi har spart det. Så nå, hva skal vi finne på nå? Skje litt julefilm og sånn. Julefilm. Legg oss her. Skje julefilm. Og så skal vi opp... Spise litt snacks. Spise litt snacks, og så skal vi opp tidlig. Vi skal opp på intervall i morgen tidlig. Men skal vi si god natt da, og så snakkes vi i morgen tidlig med både intervall og frokost sånn hele julaften. Vi skal filme alt i morgen. Så vi... Alt. Det er spennende vi skal gjøre. Ja. Ok, men da sier vi god natt da. God natt. God natt. Ja, det du sa. Ja, si det du da. God natt. Det gikk bra. Jeg må ikke huske det. Nei, det har vært en god natt. Ja. Ok. Er du klar for intervall? Ja. Nå er det en ny dag. Eller en ny morgen. Du ser ikke ut. Normalt sett så hadde jeg vært ferdig med... Eller jeg hadde vært godt inn i intervall nå. Men på grunn av at vi er her i Davos, så vi mangler Nilsbyen. Som hadde ferdigkjørt løypa nå klokka 6, eller de har ferdigkjørt 5:30 så er jeg i dag, og lysløypa og alt, så har ikke vi samme fasilitetene her. Da var det også fint det, men vi mangler rett og slett frivilligheten av dem som, eller det er sikkert frivillig her også, men jeg har ikke fått det, jeg har ikke spurt, men intervall blir det, men ikke klokka 6, men det blir klokka 7. Det er forskjellen, det er fortsatt stappmørt ut da, så vi må bare satse på at det blir fort lyst. Ja. Forhold er det riktig nok da. Den tror jeg blir bra, fordi her er det jo kjørt i går, så her er det jo strålende forhold, det er blod ekstra og bare å klinke på, men prostitt. Takk. Men det er rett og slett lyset vi måler, så nå skal vi bare hive opp i laptop-måleren og en skiftesuper og litt handsker og sånn, så skal vi komme oss ut. Nå skal vi gå ned og finne skinn. Ja. Bye bye. Bye. Du skvatter ikke engang. Nei, jeg gjør ikke det. Far, A. Nå må vi smøre ski, morfar. Uff, hvor er du? Det blir blå ekstra i dag. Det her er det beste med forholdet av oss med nå. Og det er så mye med plister. Det må sies at det skulle være... Det skulle være... Det er lite som er så ille som jeg ser. Det er bare å legge på litt blod ekstra nå. Jeg synes ikke jeg legger på mye, men jeg har nettopp tatt den av. Og jeg hadde hatt grunnboks under her også. Så jeg har egentlig... Jeg skal kun gå på blod ekstra, så rett og slett bare på at jeg skal sørge for at det sitter. Men jeg er jo spennende om det sitter. Det er jeg jo. Ha noen min. Kom seg da. Forsikt. Let's go. Let's go. Let's go.
Ser du den fine soloppgangen, Johannes? Ja. Jeg kjenner at det er... Bruker du deg som om? Nei. Akkurat mye, Johannes. Nei. Nå er det så det beste som du har deg til. Det høres ut som den kjedde fyren, da. Nei, da. Nei, da. Men sånn er... Vi skal holde på krig her i 45-50 minutter. Gleder du deg? Men etterpå gleder jeg deg til. Godt etterpå, ja. Ja. Det tar godt kjaste når du skal gå hard opp, synes jeg. Ja. Det kan du se om, du. Ok, men da starter jeg ikke også, da. Bye bye. Bye bye. Hvor mange runder har du igjen nå? Nå har jeg gått... Jeg har gått 3 runder. Så nå skal vi begynne på det litt hardere. Hvor mange runder da? 4 i hvert fall. Og hver runde er 2 ganger rundt? Nei, hver runde er 1 rundt. Ok. Hva har du nå da? 3,9. Det var dumt. Ja. 4, 3, 2, 1, 8,7. Sikk. Det var juledalen sin. Så nå skal jeg bare skifte. Og så skal vi komme oss inn og spise frokost. Så det er neste på planen nå. 2 timer straks ferdig. Vi er igjen 50 nå. Nå tror jeg vi snakkes med litt pancakes til frokost på Pernille. Ja. Brødskiv med skinke på meg. Og agurk. Og så skal vi kose oss, hæ? Kanskje vi skal unnsette et glass jus i dag, da? Nei, drikker vi unnsette drikke jus hver dag. Nei, det kan vi ikke. Slutt å skryte på deg. Nei, det blir jus i dag. Så nå snakkes vi. Bye bye. Bye bye. Du skal bli mett. I dag har vi litt eggerøre, tomato, laks, med noe skikkelig deilig under her. Jeg vet ikke hva det var, men det var så godt. Hva heter det? Agurk? Agurk heter det. Musli, yoghurt, frukt, korn og sånn. En dessert. 3 pancakes, some bacon, en croissant. Du skal kose deg. Og hva har jeg tatt med meg julegenseren? Så rød som den kan bli. Med en smilus. Vi smiler for jul. Ja. Gjør du det? Ja. Mm. Men det er aldri. Anders sliten, da. Gjør du det? Så skal vi godt å legge seg litt igjen. Pernille, du skal ut og få igjen strømpebukser, hva? Ja. Jeg skal må
Det er litt komisk. Jeg skal faktisk færre å ta covid-test etterpå. Må være klart det. Tåler ski, så må vi ha negativ covid-test. Men skal vi spise opp da? Ja. Nå skal jeg bort på sykehuset. Skal jeg ta covid-test. Vi må ha covid-test til vi skal starte Tåler ski. Så det er neste på programmet nå. Kort over ett på julaften. Covid-test. Så sånn går det dagene, men det er noe for så vidt greit, ja, det er ikke verst å ta en covid-test, vi har noe gjort det noen gang, så det er noe greit for å være på sikre siden med tanke på Tåler ski. Så oppe i bilen, og så turer vi bort. Kan vi se. Da var det gjort. Så ja, det her er kanskje de snilleste testene jeg har tatt noen gang, så var vitten var borti i nesa, det var jo helt sinnssykt. Men vi er i hvert fall ferdige med testen, så nå er det jul. Så da er det bare å komme seg hjem og få slappe av litt, og så skal vi prøve å få lagt ut en hufsvideo nå. Og så skal vi komme oss til middag og få spist. Men da var dagens gjøremål ferdig med covid-test, så får vi svar i morgen, så det er perfekt. Så nå håper vi kommer oss til hotellet, og så tar vi ting derfra. Koser du deg nå? Det er julaften. Gjør du? Ja, men jeg måtte bare si at jeg fikk det så travelt, for at du holdt på å ordne deg, og jeg holdt på å trent. Jeg syklet, og så måtte jeg bare kjappe meg opp og dusje. Så nå venter jeg litt sushi, og litt spinat, og litt forskjellig. Det blir godt. Sushi og spinat, det hørtes godt ut. Ja, det brukte alt, men vi starter med noe grønne, hva kalte det? Amabe? Edamame. Edamame var det. Nei, men jeg er vant med lutefisk. Ja. Nå sitter jeg og spiser emadabe. Fått et egen plass, egen liten avdeling, fordi vi er jo særpeisa. Så jeg har hatt hele uka på oppholdet, så da er det. Fortsetter vi med det. Fortsetter å være sær. Det var dumt. Men nå drar vi ikke på neste mat. Vi koser oss. Ja. Da er middagen her servert for dine. Ja. Har du troa? Ja. Ja. Har du? Helt på å ta litt instabil her nå. Nei. Men sushi. Den til venstre er din, den til høyre er min. Ja. Bon appetit. Bon appetit. Julemiddagen servert. Ny porsjon. Her, spinat. Det er en ny runde. Med trøffelolje. Du har nå salmon roll. Ja, det har du også. Det er jeg også, ja. Men den er litt kulere enn din. Du har sånne fluffy greier på. Men den her. Det er feil. Synes du trøffelolje var godt? Eller trøffel var godt? Men det lukter rart. Jeg synes det var stengodt. Og så var det sinnssykt godt. Så jeg dusjer nå, jeg skal spise salat. Eller spinat. Så det var neste meny. Så nå går vi videre. Bon appetit. Nå er vi på hotellrommet igjen. Nå har vi tenkt lys. Vil du ha noe å drikke? Et lite glass. Et lite glass, ok. Da må du bli med meg da. Ok. Jeg har ordnet et glass. Champagne. Jeg har bare tenkt champagne da. Så må jeg åpne den da. Jeg får ordentlig skjønne. Hva er det skvatt? Vær så god! Takk. There you go, my friend. Jeg er ikke girlfriend, da. Den var god. Ja, jeg skal ikke ha den, jeg. No. Skal vi åpne gaven, da? Jeg har ikke så mange gaver, men jeg har med en liten gave til deg, da. Jeg har med en liten gave til deg, da. Her er gaven min. Hva da? Kan jeg riste den nå? Nei, ikke riste. Du skal... Nei! Den er jo så tung. Ja. Jeg hadde litt mistanke, men det var fint. Takk. Jeg må ta fra notatboka mi. Men skal jeg lese det? Du kan lese det etterpå. Det går bra, det. Stopp! Det er det beste. Jeg lurte hun med at det har vært væske hele tiden nå. Men det er ingen væske. Du er så lur! Jeg er en luring. Herregud! Du som har ønsket deg iPad til å gjøre sånne skoleting og redigering og alle mulige ting. Du kan gjøre det på den her. Wow!
sånn her også. Og pen. Og tastatur. Og tastatur, det er som en PC egentlig der. Herregud, det var jo kjempelurt. Mm. Nå skal jeg bli en nerd der. Mm. Du ønsket deg en stund, men så har du bare, jeg tror ikke du ville ønsket deg til jul. Du har ikke tørst av det. Nei. Men du har egentlig ønsket deg det. Ja, men jeg tenkte liksom at jeg skulle vente litt med å kjøpe meg. Mhm, spar litt først. Tid! Vær så god! Vi må sensurere deg akkurat her nå. Hva sa du? Jeg sa at det var kunst, da. Jeg har ikke råd til sånn dyr kunst som du har lyst på. Det handler ikke om dyr kunst. Det handler om det. Nei, det handler om fin kunst. Du må gjette hva det er. Jeg tipper kunst. Ok. Men du snakker om skjør. Jeg tipper en skulptur, jeg. Ok. Av et eller annet slag. Det er jo en klokkeboks! Det var jo ikke noe kunst. Du må snu den andre veien. Oh my god! Og så er jeg sånn som snurrer rundt. Hvor sykt! Åh, herregud. Denne venter på deg hjemme i Elefsens vei. Oh my god! Dette er seriøst det sykeste. Nå må jeg forklare da. Dette er en klokkeboks. Og inne i klokkeboksen så kan du ha klokkene dine. Og så greia med klokkene er jo at når du har en klokke, så etter 72 timer da, så stopper din klokka, 48 eller 72 timer, noen det varierer litt, men så stopper din klokka, da må du trekke den opp på nytt, mens når du har den her, og den snurrer rundt, så stopper den aldri. Oh yeah! Nå er det så da! Det er kanskje den beste gangen jeg kunne fått det. Men du må jo ha flere da, siden du har så mange kule klokker, men det var, hadde jeg ikke råd det. Nei, men det blir det neste. Jeg kommer jo flere ved siden av hverandre. Ja. Skjer det akkurat sånn ut også? Ja. Det er den der. Den var porno. Ok, vent litt, vloggen. Nå må jeg bare gå og liksom sensurere litt igjen her. Nei, oi. Ah, så langt kom vi. Vi kom til senga. Ja. Pernille har fått både joggedressen, det vet ikke jeg. Men du er i neste rekke. Nei, ah, jeg tror ikke jeg nå. Jeg ser det. Vi gikk fra pakkeåpning direkte til senga, så kom vi ikke noe lenger. Nei. Men klokka er 9, vet du. Ja. Æsj, det er jenterett. Men vi har, husk på at vi var opp tidlig i dag. Ja, vi var ikke opp så tidlig lenger, vet du. Jo, 7 vi. Men det var ikke noe på... halv 7 var vi opp. Men det var ikke noe påbærende før da. Etter det der? Ja. Det var en lydende. Ja, ikke. Oi. Så nå tror jeg rett og slett vi bare skal avslutte denne vloggen her. Nå har dere fått sett litt av julaften, hvordan vi fører av, for nå skal vi bare legge oss. Så ikke mer å gjøre, så nå må vi bare kjappe oss og få redigert den vloggen her, for at vi skal få den ut til morgen. Og så håper jeg jo at dere har syntes det var litt artig. Vi har laget 3 videoer, det er jo mer enn vi har laget nå i siste halve året. Ja, så, vi har stått på. Vi har stått på, så vi må stå på i morgen. Første juledag er ikke en heldig dag for oss. Vi må stå på for å få den vloggen ut. Men det satser vi på at vi får til. Så det var egentlig... Vi har jo lov til. Ja, vi har det ikke. Nå skal vi bare ønske god jul, og så snakkes vi i 2022. Ja. Så trøtt jeg. Nei, vi snakkes i 2022, folkens. God jul. Takk for nå. Pernille skal hjem. Jeg skal gå Tour de Ski. Så bare alle sammen må slå seg inn på første 2 rennene sendes på TV2. Neste 4 rennene sendes på Viaplay. Så det er bare å komme seg på TV-vennene og få sett på skirenn. Hei på deg. Vi begynner 4. juledag. Så, med det, skal vi bare takke for noe. Mhm. Godt jobba med vloggen. Nei. Du har vært flink. Det har du også. Takk for at du var med. Takk for besøket. Takk for at jeg fikk være med. Så, ses vi i 2022 vi også. Mhm. Så, da tror jeg vi bare avslutter før det blir for langt. Ja. Ok. God jul, folkens! God jul og godt nyttår! Godt nyttår! Ha det! Ha det!